Ja, skal vi komme i gang med selve premieoppgaven? Ja. Og i dag skal deltakerne altså ta med seg, og har tatt med seg, ditt beste kjøp. Det er ikke småtteri. Legger lista ganske høyt med en gang der. Hvem har lyst til å begynne med, Olli? Jeg tenker du har lyst til å begynne med den som sitter helt lengst til venstre. Begynne med Harald. Ja. Ja, her har jeg mitt beste kjøp. Da jeg kom i 30-årsalderen, så begynte jeg å få et problem. Jeg måtte opp om natten og tisse. Ikke bare én, men to, noen ganger tre ganger. Og veldig tørst. Og det gjorde at jeg måtte gå ut på badet, og da ble jeg noen ganger kald, jeg ble våken, og jeg tok lang tid for meg å sovne igjen, og dette var et evig problem. Helt til jeg kjøpte denne her for 109 kroner. Mitt aller beste kjøp. Topp. Som gjør at jeg slipper å forlate sengen. Ja. Og det er ditt beste kjøp, altså! Det er mitt beste kjøp! Fordi det er uthvilt og kan tjene gode penger. Ja. Men investeringen er 109 kroner. Ja. Fantastisk. Det må jo være ditt beste kjøp, Harald. Godt jobba. Ja. Jeg velger å tro deg. Takk for bidraget. Selv takk. Kristine, ja. Hva er ditt beste kjøp? Ja. Mitt beste kjøp noensinne er dette minikjøleskapet. Fordi jeg liker å starte hver morgen i sengen med en kopp te. Så jeg fikk vannkokeren på plass, jeg fikk teposene på plass, men jeg må ha melk i te. Jeg må ha melk i te, hvis ikke så er det ikke en kopp med te. Nei. Og du... Så jeg kjøpte denne som passer akkurat en sånn liten melke inn der. Det gjør du. Og da kan jeg ha melka der, og da har jeg alt jeg trenger for å lage kopp med te. Jeg kan starte hver dag lykkelig. Og jeg er lykkelig, alt, og alt har løst seg i mitt liv. Ja. Nei, men flott, fantastisk, godt bidrag. Vi går videre til A, Janne Formo. Ja, mitt beste kjøp er... På denne. Også ditt største kjøp. Ja, altså. Denne! Nei, fjøy! Jeg skulle til å si, er det en bivouak, men det er det ikke. Nei, altså, dette er en infrarød badstue, og er en veldig lettfryst person. Så da... Når jeg skal se TV med familien, så går jeg inn i kongen min. Du skal se TV med familien? Ja, ja. Eller, altså, og så slenger jeg den på. Så har jeg sånn, så kan jeg ha fjernkontrollen oppi der. Og så sitter jeg og ser. Og så tar jeg den bastua, og jeg svetter som en liten gris. Og hvis vi sitter hele familien, så må jeg si sånn. Nå må vi ta på pause, for nå må jeg gå og dusje. Og da går jeg ut igjen av kongkongen, og så dusjer jeg. Men da sitter jeg her, så gjelder det å lukke igjen. Helt sikkert et godt kjøp, kom deg ut igjen. Det er det beste kjøp, altså. Ja. Jeg lover det. Ja, den er nydelig. Tusen takk, oppgaven er løst. Svarer deg da, Martin. Tror du går til å like det her, Atle? Mitt beste kjøp? Ja. Hvordan kunne du tro at jeg kom til å like den? Ja, dette er ikke bare... Jeg vet ikke hva det er, men det er ikke bare det der. Nei. Er det mer? Det er mer, det mer enn... Det er... Nei, jo. Kan den noe? Den kan noe. Jeg synes den ligner litt på Atle også. Ja, på vinteren her i Norge så liker vi jo kanskje på å kjøpe øl på, i helgen. Det var en dårlig setning, det hørte jeg av. Nei, jeg bare ler av hva dette, hvordan denne skal få deg til å vinne. Det er det jeg ler av. Jeg har et problem på vinteren om at jeg liker å sette for eksempel ølen min ut på verandaen kald. Glemmer jeg da ølen, så kan jeg fryse over. Ikke sant? Sprekke. Er du med meg, eller? Ja, jeg har det sånn hver dag. Dette her er en ølvarmer. En ølvarmer? Ølvarmer. Det har jeg savnet så fælt! Ja, den holder ølen. Så den bruker du i fall du har glemt ølen din ute over natta og skal ha morrapilsen? Og den er frost. Jeg setter 2-3 pils oppi her, og så vet jeg at nå er den ølen, når jeg henter den, så er den perfekt temperert. Fantastisk. Henrik, ja. Vær så god. Ja, jeg har rett og slett med meg kampbilletten fra det jeg, og egentlig objektivt sett, er verdens beste fotballkamp som jeg var på. Champions League-finalen i 2005. Den her kjøpte jeg til ordinær pris. Jeg vant et lotteri med broderen. Derfor navnet Christopher, broderen min heter Christopher. Vi søkte hans navn og fikk da anledning til å kjøpe. For det trukket ut noen få heldige til å kjøpe billetter til finalen. Altså Liverpool-Milan? Liverpool-Milan. Jeg satt på radio med det.
Og fikk jo da oppleve at Liverpool lå under 3-0 til pause, valgte å ikke dra hjem. Det kunne de ikke, for vi var i Tyrkia, så var det ikke å dra hjem. Ble 3-3, altså vi vet hvordan det gikk. Lå han på straffekonk. Mitt beste kjapp. Ja, og det, det må det ha vært. 5 poeng til Henrik Elvestad. Fantastisk godt kjøp. Er det folk vi kan følge? Fantastisk kjøp. På objektivt grunnlag i tillegg. Så da kan dere kjempe om resten, for det var et veldig godt kjøp. Jeg må få lov til å si det, altså. Takk. Å, dette... Det. Nei, vet du hva? Det kjøleskapet får bare... Det får ett poeng. Jeg er lei for å si det. Men se hva Martin sitter med der borte, da. En vattnisse. Du skal få 3 poeng for den, skal du få. Harald, du får bare 2 poeng, for det er bare sykt at det er det beste kjøp. Det er sykdom, det er en diagnose. Men du skal få 2 for det, for jeg synes litt det er synd på det. Okay. Og da bærer den der Donald Duck-saunaen bærer vel nesten til en annen plass, gjør det ikke det da? Ja, den gjør det faktisk. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra.